Jeg skal ta et bilde av deg nå, da. Det er jo helt fantastisk her å sitte her. Her inne er det jo ikke sånne maneter ellers, ja. Har du bilder i morgen? Det blir mye film. Har du bilder av det? Det er så vakkert her. Det er et litt stykke. Åh, for en liten dag.